can remember times when it used to be warmer, lying inside the bodies of our mothers. I can remember light coming through her skin, and the first time it hit my eyes as she wrapped me in. I'm a child with an animal soul. I don't belong here, I don't belong anywhere. I'm a child with an animal soul. I don't belong here, I don't belong anywhere. As I am running around looking for every answer, moving across my mind like a beautiful dancer. Oh, I am here to tear what makes me hollow. In a world of hate, we are forced to swallow. I'm a child with an animal soul. I don't belong here, I don't belong anywhere. I'm a child with an animal soul. I don't belong here, I don't belong anywhere. Funny how we're free to walk around, still our feet are forced to walk the ground. Even when we die, we're deeper down. Deeper down, down. Even when we die, we're deeper down, deeper down. I'm an animal soul. Oh, Tenk, Espen, å være et sånt lite menneske og ha en så stor stemme. Ja. Velkommen, Aurora. takk Du for får det. liksom bane deg vei mellom søskene. Så vakkert. Takk. Ja. Og dere søstre, altså, for dere jobber sammen? Alle sammen? Ja, Ja, gjør dere det. er liksom med på dette, dere to søstre? Så mye vi kan, i hvert fall. Ja. Men når skjønte dere at dette lille mennesket hadde et så stort talent og en så fin stemme, Victoria? Jeg tror det var ikke det i din egen konfirmasjon? Jo, det var vel det. Så jeg var 14 år, og da hadde du skrevet og spilt sanger i årevis, uten å ha vist det til noen. Å, ja. Så det var først da hun bare sang en sang som hun hadde skrevet til anledningen. Og alle var sånn, what? Ja. Så ja, da var hun kommet langt på vei i skrivingen og alt sånt. Ja. Så, stor overraskelse. Og nå har dere kommet langt på vei. Siste nå er jo Bergenfest. God anmeldelse hjemme i Bergen. Regner det da du opptrådde, eller? Ja, veldig mye. Men det var veldig fint. Det var Det går veldig, greit. ja, jeg synes det er ganske poetisk Ja. med regn. Det er veldig deilig å stå på scenen når det regner, egentlig. Og anmelderne henter fram store ord da, når de skal omtale konsertene dine. Og selv om de er litt sånn inhabile, bergensere, og tenker at du er en av deres, så sier de sånn som bunnsolid og dramatisk, selvsikkert, charmerende, intenst,
til og med når hun glemmer teksten, tilgis du da, av et publikum som elsker deg. Men hvordan det å være deg og lese sånne ting om seg selv? Jeg pleier jo ikke å lese så mye av det som blir sagt, egentlig. Jeg pleier egentlig å, altså, jeg tror det en usunn ting å bli vant til som artist. Å bli vant til å lese for mye anmeldelser. Jeg kjempeglad, det veldig fint når folk skriver fine ting, det setter jeg kjempepris på. Men jeg dømmer egentlig en konsert mer etter hvordan det var med publikum. Akkurat der og da. Det var veldig fin energi i publikum. Men du, hva betyr disse søstrene? Nå har du altså Victoria som på denne konserten i Bergen sørger for at du så helt rå ut på scenen. Og sminken tar jo Miranda seg av. Og dere et team, og sånn har det vært lenge. Hva betyr de for deg og det du har fått til, tenker du? Altså, det betyr jo, altså i begynnelsen så merket jeg at jeg var veldig sånn, syntes det var skummelt å bruke for mye krefter og tid på hvordan jeg så ut. Men sånn, etter hvert så merker jeg at det er veldig deilig å ta på seg en uniform og gå til krig med et krigskostyme som kan skremme motparten litt. Og det er veldig sånn fin. Og den her, Victoria jo med i Fårikål. Som hennes merke. Hun designer for. Og hun har jo, ja, det helt nydelig. Og de hadde en versjon av den i mørk, i svart, og med vakre brune armer. Og så falt det helt for den. Og så ble vi enige om at det gikk an å lage en i hvit. Så det var Første bestilling fra mitt merke, så det var stas. Ja. Og dette her jo fra en sau som heter Perlemor eller noe, som vandrer rundt og lykkelig, litt korthåret på Osterøy. Jeg litt kaldere kanskje, men han helt nydelig. For første gang på scenen i klær signert storesøster fra topp til tå. Hvordan var det for deg? Veldig stas. Ja. Ja. Jeg har sydd veldig mye til henne. Enten som jeg bare har laget selv, eller hun har på en måte bestilt. Kan du lage noe sånn? Men det at hun kommer helt av seg selv og bestiller noe jeg har laget på forhånd, det var stas. Miranda, hvordan det for deg å være med på dette da? Det jo fantastisk. Det jo en reise. Ja. Det å ha fått lov å følge med henne rundt om. Og, ja. Men du med på alt? Alt promo, musikkvideo, fotoshooter og ja. Du jo utdannet lærer? Ja, utdannet lærer, ja. Du jobber ikke som lærer? Nei. Jeg hadde lyst til å jobbe noe kreativt, og så var det make-up da som var drømmen. Men jeg tenker når du kommer, det siste året så har dere vært mye rundt og opptrådt. Du har spilt konserter overalt, og du har vært i amerikanske TV-show, de aller største. Og da kommer du der og sier at jeg tar meg av make-up. Ja. Hvordan mottas det? Jo, de har tatt veldig godt imot det, faktisk. Ja. Det jo Aurora som sier fra da, at hun vil bare ha meg, og da har de ikke noe valg egentlig, hvis de har henne med. Det du som bestemmer. For det å ha sånne fremmedfolk som pirker i fjeset, det ikke du noe særlig opptatt? Nei. Jeg synes det er helt rart når andre tar meg. Jeg er ikke så veldig glad å bli tatt på av andre folk egentlig i det hele tatt. Så det er veldig bra at det er Miranda som, og så er hun utrolig flink. Og hun ble jo faktisk, det viktige å ta med her, synes jeg egentlig, at Victoria ble designer, og Miranda ble make-up-artist før jeg ble artist. Og det er bare heldig at jeg bare ble musiker uten å vite det, og så var det helt fantastisk å ha en designer og en make-up-artist fra før i familien som kunne hjelpe til med. Ja, det er veldig fint, for man kan være ærlig med de som man er familie med. Noe som jeg legger merke til jo at dere har litt sånn variert dialekt. Det går liksom en sånn fra Bergen, og så går det sånn jevnt opp til, det Sandnes? Ja, det Sandnes. Så du har liksom nesten full Sandnes-dialekt, og du har sånn Hordaland-Bergens-dialekt. Du har litt sånn blanding. Veldig mange tror jeg er fra Haugesund, faktisk. Ja, faktisk. Geografisk så midt i midten. Og grunnen til dette Vi flyttet jo når Aurora var 3 år til Bergen fra Sandnes. Ja. Jeg var 9. Så, ja.
Og du var 12 og Jeg var 12, ja. Men har dere alltid vært tette? Sånn, aldri drevet og kastet ting etter hverandre, sånn som andre søstre kan finne på? Nei. Ja, nei. Jeg kan ikke se for meg å kaste noe på noen. Jeg har hatt lyst, men Nei, men vi kranglet veldig sjelden når vi var små. Ja. Men det Alltid vært veldig overbeskyttende for hverandre. Ja. er ganske naturlig, tror jeg, med såpass aldersavstand. Ja. Så er vi Kommer ikke sånn tålmodige, naturlig å og vi krangle, er da, tror jeg. rolige. Men hvordan blir det da når dere, for nå leste jeg faktisk en artikkel i Os og Fusaposten, som er lokalaviser. Du var jo hjemme en liten tur, ikke sant? Ja. Ble intervjuet der, så jeg, på kjøpesenter eller hvor det var. Ja, men blomsterbutikken. Vi kjøpte Ikke sant? støvsuger. Herlig. Og der stod det at dere to skal flytte sammen. Ja, Ja, vi har flyttet sammen. så herlig da. Det er veldig kjekt. Hvordan går det da? Virkelig storesøster Ja. og lillesøster? Det går kjempefint. Vi er så vant til å være sammen og reise sammen også, så det er ingen problem. Nei, egentlig. Og det er Vi er så deilig, like ja. også. Som, Ja, det går kjempefint. Vi er alle veldig harmoniske med hverandre. Ja, vi er det. Og om det ikke er harmoni, og en av oss har en storm inni seg, så takler alle det veldig fint. Vi er veldig kjempeheldige med disse to her. Men Victoria, du flytter ikke inn i det kollektivet der. Jeg er gift, så jeg bor med han. Du burde forlate mannen din. Og det Jeg er mye hos deg, da. Ja, det har vi skjønt, og alle som leser bloggen din vet at her henter jo dere søstre, og du også, mye støtte fra de andre. Ja. Det er ikke sånn at alle løfter Aurora på gullstol, og sånn er det. Nei. Og du har vært Absolutt åpen om dine ting, ikke sant? Det har vært mange år med mange humper i veien. Før du fikk en diagnose. Ja. For ikke så lenge siden, diagnosen bipolar. Og hva har søstrene dine betydd for deg liksom i de årene? Kjempemye. Altså, de er jo mine beste venner. Så det å, når man har en sånn hverdag, da du, altså selvfølgelig kan jeg jo kjenne det, men du på en måte ikke vet hva som skjer i morgen eller neste uke. Så jeg må planlegge ting kan bli veldig vanskelig. Så det å ha de her to som, de vet, ok, nå har du en sånn periode. ja. Da vet de blir ikke fornærmet, trekker seg tilbake. Helt fantastisk. Men hva utslag får denne bipolare lidelsen for deg da? Det har jo preget meg veldig i mange år. Altså det å jobbe mandag til fredag, jeg jobbet i barnehage i mange år før jeg utdannet meg. Veldig vanskelig å forholde meg til folk hver dag. Og det å studere også, men da måtte jeg faktisk være ærlig og si jeg visste ikke at jeg var bipolar, men at jeg har veldig sterk sosial angst og sånne ting, så kan jeg få lov å jobbe litt hjemme. Så da var de flinke og Vet du snille. hva? Jeg er helt sikker på at det sitter noen voksenpersoner, kanskje mor og far hjemme, og er superstolte av hele gjengen. For hvilken gjeng, altså. Og i morgen skal jo alle i aksjon. Du skal på scenen på Over Oslo, Aurora. Men nå vet jo vi at bak står det to knalltøffe søstre og heier på deg. Så tusen hjertelig takk for at dere kom. Så skal Takk for Takk for låta, at vi fikk komme. og lykke til i morgen.